Det er jo en form for spilleregler. Det er klart, det er lov å være uenig på tariff. Tariff er... I dag har vi jo første dagen av årsmøte. Vi har nå nettopp hatt et valg i Safe Transocean. Jeg hadde en motkandidat der. Han fant valget på en redelig og god måte. Så det som skjer nå er at han overtar min stilling, og jeg reiser ut igjen i havet. Jeg ville ta den utfordringen for å prøve å gjøre en forskjell for grasrota i Safe Transocean. Jeg visste at jeg hadde en god motkandidat. Det var litt delte sal på avstemmingen, men med en så god motkandidat så går det begge veier. Han trakk det lengste strået. Jeg reiser ut igjen i havet med trygghet om at klubben blir tatt godt vare på videre, og jeg reiser ut som en safe mann.